Hallo og velkommen til Splinter spiller. Vi skal fortsette på Doom Eternal, del 3. Sist gang, eller i forrige episode, så fikk vi sprengt opp en åpning her med denne massive robotarmen. Det må jo ligge en eller annen robotfyr under alt dette her, krubbel og bitte her. Men ja, så vi skal fortsette videre her. Mot... Hvem vi er på vei mot? Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror det er en av de her Hellpriestene. Eller Helveteprestene. Så vi får bare navigere oss gjennom dette her flammehavet her. Lavahavet. Går vel an å si. Åh! Og opp her. Hei! Ta den du! Sånn! Problem løst. History of the Sentinels, part 2. View content. Så dere får bare pause dette her. Ah, så det disse er det Sentinels, altså. Ah, det var hun vi så i en cutscene her tidligere. Uff, Predator-stil. Predator. Må jeg ned der? Jeg vil ikke. Det var noe her nede, mener jeg husker. Så det var det. Så det er det. Er det ingenting? Nå da? Jo! Der! Jeg vet ikke hva det er for noe. Jeg husker noe lignende fra det originale Doom-spillet fra 93, men... jeg kan enda ikke huske hva... Ah, ok, ja, nå skjønner jeg hva jeg må gjøre. Og så er det... Sånn. Så her. Dette ser jo ut som porten til Mordor nærmest. Ja. Er det nå det kommer 100.000 orker ut? In that case, I'll kill them all. Åja, helvete. Dette ser jo ut som Mordor. Wow. For et syn. Jeg kan bare forestille meg hva som skjedde her. Ja, det var her, ja. Faen. La oss håpe jeg ikke får noen så jævla julinger som jeg gjorde siste gang jeg spilte her. Au! Jævla unødvendig splinter. Banna! Ja. Faen, hva? Faen! Ok, ja. Wow. Sånn. Man. Nå har du fått to sjanser, eller splitter. Nå må du bare... Ah, fuck. Satan. Der. Gi meg noe. Hvor vil jeg over da? Wow. Jeg vet ikke hva det var for en lyd. Ok, hagle. Oh.
Sånn, ja. Nå skjønte dere sikkert hvorfor jeg trengte de ekstra livene. Ja, det gjorde dere sikkert. Gud, er det mulig? Der. Ok, nå. Jeg må gjøre drastisk her. Jeg må gjøre noe veldig drastisk. Sånn. Helvete, hvor mange ekstra liv har jeg? Jeg føler jeg faen bruker opp alle ekstra liv mine nå. Åh, Gud. Jeg er jo redd nå, hæ? Åh, ja. Wow, ok, jeg må bare... Satan. Nå, denne bissa. Nå er jeg splitter pest. Åhå, er det noe helse her? Ja. Takk Gud. Hvor er han da? Hvor er han? Vis trynet, ja. Sånn. Nå er jeg fit for fight. Kom igjen, ta den! Tørke hendene mine. Tørke kontrolleren. Ja da. Nå skjønner dere sikkert hvorfor jeg sa at jeg... Døde her et par ganger siste jeg spilte denne delen. Sånn, jeg må bare se om det faktisk er noe mer å hente her. Av ammunisjon, helse, anything. Hva som helst duger. Hva er det der for meg? Ok, ja. Greit. Det er ikke noe... Nei, det er ikke noe mer for meg her. Faen, helvete, jeg hater dere. Kom an. Ja. Et bein. Sånn. Takk Gud. Faen, like før jeg falt ned i flammehavet her. Dash refill. Ja, det var den, ja. Den gir deg en dash refill. Sånn. Tar vi dette batteriet her, og tar det ned i lommen. Innen lommen helst, for der er det mest plass. Hahaha.
Jeg liker den lyden han lager når han faktisk får denne granaten inn i kjeften. Hadde jeg fått granaten inn i kjeften, så var det med den lyden der, ja. Sånn, ja, det var denne her, ja. Dra ut den systen. Så vanskelig. Det var det, jeg tror de tålte litt mer enn jeg trodde de skulle gjøre. Tror jeg klarte tak i denne. Tror vi kan klare det. Nei, fuck it. Jeg får bare bli værende der. Jeg tar ikke sjansen. Det er jævlig drit i å gå ned og gjøre alt det om igjen, potensielt. Så vi bare kjører denne ned i her, vi. Så den tormen! Åh, fy faen! Faen, det kommer jo sånn en jævla tent. Løper inn i magen på denne her store beistet vi nå. Ned spiserøret her. Ja, det var det jeg tenkte meg. Så har den jo, så har jo de der noen ormer inni seg. Faen, de hadde to ormer. Han hadde to ormer inni seg. Bendelormer. Ned med sko. Ned med skalle. Mann, det er bare det å rive ut øynene på en sånn svær dæmon. Sånn, ja. Weapon point acquired. Det gjelder det å bruke disse her, alle disse funksjonene Doomslayeren har, sånn. Bruke det regelmessig, fordi, det er så mye. Han kan bruke bombekaster, han kan bruke flammekaster, han kan bruke dash, han kan bruke dobbelthopp, han kan bruke blood punch. Det er noe mer. Motorsag. Ja, det telles vel som et våpen, men han har så mange funksjoner, han er... Eller muligheter, han er Doom Guy. Bare nå, så kommer det en sånn jævelse der. Ja, vi prøver å ta det på siden nå da. Helt til den batteriet ditt. Nice. Ingenting. Se om jeg har headshot. Ja. Ned med deg også. Ja. Ja, det er litt av en varme nå for tiden. Det er fint vær, sant? Ok. Herregud. Han er jo helt fortært av organisk guss, tentakler. Stakkars robot. Eller stakkars fyr, blir det vel. Sånn. Nice. Plukker opp det batteriet der. Den tar du også på innerlommen.
for Doomguyen, han har ubegrenset med lagringsplass. Han har uendelig terabyte i drakten sin. Ok, det var jævla dårlig. Så det er et skudd inn i buken med den der, så er jo den der sværingen her ferdig. Au. Der ja, ja. Det neste vi gjør nå tar vi... Heavy and super heavy demon, stay on fire longer. Resource drop, der. Sånn. Vi tar jo to første på ammunisjon, og så kan vi ta helse og armor etter hvert. Sånn, da har vi en grei mengde med ammunisjon tilgjengelig. Dette minner meg faktisk om det missionet i Halo 3, hvor du løper inn i noe sånn her infisert floodskip. Det er nesten sånn tatt rett ifra det. Oi, se der da. Hei. Ja, bare vent. Jeg skal komme bort og gi deg juling. Bare vent. Du må bare ha litt tålmodighet, så kommer jeg. Bare ta disse dummingene her først. Det kommer ned der, ja. Wow. Tenk at den satt. Sjokkbølger rett i fleisen. Jo, han er der. No. Oh. Der borte var det noe. Secret found. Faen er det her for noe? Jeg vet i hvert fall, jeg gir meg maks helse og maks armor, men... Hjelp. Jeg faller ned, ja. Ikke akkurat. Se der, ja. Mid-air execution. Elsker det. Kommer du med det gusset ditt? Jeg foretrekker til høst. Ikke gjør det. Faen, det er flere av de der. Dere har ikke en sjanse mot Doomslayer. Ja, dere må nok stille opp noe mer hardbarsket enn det der. Vi ser at det var en nøkkel her. Ja, det vi skal bi oss ut på nå, det er en optional encounter. Altså valgfritt kampområde, om du kan kalle det for det da. Optional intense encounters, ja. Det er disse greiene, de er jævla intense disse her. Men hvis du gjør alle seks, så får du visst nok en belønning. En con maker. Kan du ha en DF nå, ja. Og dette er da en Slayer Gate av 6.
Sånn, ja. Ja. Det var denne her, da. Vær forberedt på noe hektisk, altså. Ønsker meg lykke til, for faen. Vi begynner med å... Jeg sover for at jeg er veldig mye stille. Jeg prøver bare å få en, få et overblikk av hvor faen jeg jævlig er. Og det er tre. Hvor er jeg? Helvete. Heng av. Faen! Prøver igjen. Vi prøver igjen. Retry. If as long as they consider returning while we're playing mission to a mission site. Nei, jeg skal faen meg ta det nå. Jeg skal ikke ta det senere. Jeg klarte det på min første gjennomspilling her. Av med det. Av med det. Kunne jeg så tatt han her? Ja! Ja! Største ass-pain vekk, ja. Ja, ok, jeg kan godt sende missiler her i går. Fett! Helvete! Jeg må ha meg snus. Jeg satt faen meg fast der. Nei, vet du hva? Nå. Nå klasses det her. Nå skal det få meg klasse, altså. Åh, jeg må klare det. Jeg har jo klart det før. Ikke easy. Nei, det var ikke easy da heller. Det var bare jeg klarte det. Jeg tar et en egen klo.
Ja. Vakt med deg, helvete, det er bare en airspray. Faen, faen, faen. Ok, jeg må nok erkjenne nederlag her også. Jeg vil faen ikke i sige nå. Men bare vent. Jeg kommer tilbake og tar deg en annen dag. En annen dag. Du er heldig nå. Dere er heldig nå. Jeg har viktige ting å foreta meg. Som å redde verden. Nå her oppe. Ja, jeg prøvde ikke å rage quitte der. Jeg vil si det gikk ganske greit. Det er bare kjenne dine begrensninger og avslutte før det faktisk blir så ille. Jeg har litt lyst på det, jeg. Sånn. Greit. Åh. Nei, jeg merket ikke, jeg... Hvor er... Jeg tok meg selv å være ganske stille i sted, men forstår du nok? Forstår du nok? Det var så jævla hektisk sted. Jeg hadde faen ikke tid eller kapasitet til å kommentere. Det var liksom bare å overleve. There are motion sensors and artillery everywhere. Saving your people will not bring you peace. Only make the burden you carry worse. And now you seek to defy the Conmaker herself. It is your people's time now to give penance, just as it was mine. Hear me, Slayer. When his heart is laid to rest, then his soul will be at peace. And so will mine. Okay, så han ga oss energi eller strøm til den greia som skal kunne lokalisere disse her prestene, da. Den greien jeg plukket opp, den her store, runde, lysglødende, blå lysglødende gul, den, visst nok, den skal lokalisere disse Hellpriestene. The Betrayer. Ah, det kan være litt, skal vi se.
sånn et val da. Vel, det er sikkert broren til Christian Val. Ok, greit. Enough with the funny jokes. Oh. Forbanna! Det gikk ikke... Der, ja. The extraction point has been identified. I will mark its location on your HUD. Da har vi et ekstra liv, det trenger jeg. Da gjør vi sånn, og kjapt tilbake. Sånn, og fort over. Sånn, ja. Hjelp. Åh! Rett ned i helvete, ja. Men jeg er klar. Jeg er klar. Ja, jeg går ut her. Ja, takk. Kom her. Oi, nei! Kommer vi til helvete vekk derfra? Ja, ja takk. Hvor er han da? Helt fordi... Åh, Gud. Faen, så jeg hater det, ja. Det er så jævlig impulsliten. Hvor er du? Der har vi deg. Jeg tror vi har deg der, ja. Ja! Det er mye problemer allerede løst. Helvete! Faen, det er en til. Faen! Faen, altså! Bare bruke disse her flittig, altså. Der, ja. Sånn, ja. Er det mer? Der! Si at det var alle. Takk Gud. Ja. Nice. Da har vi bare 5 milliarder demoner igjen å ta. Jeg fikk ikke engang gjort Slayer-gaten. Ja, ja.
Åh, Gud, jeg trenger meg pause. Jeg er helt kokt i hodet. Perfekt tidspunkt å avslutte på, så tusen takk for at dere så på, og følg med i neste episode. Yes. Cheerio. Splint News signing out.